Du kom jo rett fra 10. plass I Vasaloppet. Du fornøyd med det? Ja, topp 10 I Vasaloppet bra. Så selv om jeg mer, eller mye vil ha mer, men jeg egentlig fornøyd, ja. Absolutt. Hvilke forhåpninger har du på lørdag? Nei, jeg håper at det blir et hardt skirenn, og at det går an å komme seg løs fra på en måte gruppa. Så jeg skal I hvert fall gjøre alt jeg kan for å gå så fort jeg kan. Ja. Hva din taktikk for henne? Taktikk og taktikk. Det blir å henge med lettest mulig egentlig opp til Skramstad, og så prøve å sette fart derfra og videre innover fjellet. Ja. Så det vel egentlig det. Så tror jeg, snemme opp til Dølfjellet, så tror jeg det mye gjort. Ja. Hva må du lykkes med for at du skal bli fornøyd? Nei, må ha ski, utstyr, dagsform. Så tror jeg formen sånn, I hvert fall ganske bra. Så det I hvert fall ding, og så må man unngå UL. Og, ja, da tror jeg skal være fornøyd, hvis jeg klarer de tingene. Ja. Hva målet ditt? Være med inn. Det pri 1, og så pri 2, det å skape et hardt skirenn. Og det innebærer at man må finne på litt ting underveis. Ja. Hva ditt beste tips til den vanlige birkebeineren? Mitt beste tips, det å holde igjen litt I starten. Og så jo et sent tips nå, men det å på en måte spise seg opp slik at den har nok næring I kroppen, det tror jeg mange bommer på. Så de to tingene. Så den kan vinne ganske mange sekunder og minutter fra på en måte midtfjell og inn. Så det vel... Og så tror jeg staking, du skal bli ganske god hvis du skal vurdere å stake. Så gå med feste. Det et klart råd.